Hei, i den videoen her så tenkte jeg skulle gi nybegynnere en liten innføring i hva domene, webhotell, PHP og MySQL-database er. Og jeg skal prøve å holde det så enkelt som mulig. Så det første vi kan begynne med da, det er jo nettleseren din. Den kjenner du jo til fra før. Det er alltid lurt å hefte ny kunnskap ved gammel. Da blir det enklere å huske den. Sånn, så her har du en nettleser med forward og backknapp og et adressefelt. En rute for visning av websider. Så først domene. Domene, det er det du skriver inn i adressefeltet her. For eksempel google.no. Google.no er et domene, og når du går inn på google.no, så går du egentlig ikke inn på Google, du går inn på en IP-adresse. Og for å vise deg hva det er for noe, så tar jeg fram det her, og så skriver jeg ping google.no. Da ser vi her at vi får opp en IP-adresse. 173.194.7194. Google er egentlig bare et navn som gjør det enklere for mennesker å huske å komme til den IP-adressen der, for det hadde ikke vært så enkelt å huske den IP-adressen. I tillegg så endrer IP-adresser seg i ny og ned, og da er det greit å bare endre domene til å peke til den nye IP-adressen i stedet for at alle må lære seg den nye IP-adressen. Så hvis jeg viser deg dette her nå, så går vi inn i nettleseren. Så ser vi her, nå er jeg på google.no. Og hvis jeg går inn her nå, og så går jeg heller inn på 173.194.7194. Sånn, og så trykker jeg enter. Så ser vi at jeg kommer tilbake til akkurat samme sted. Dette her er rett og slett Google. Så det er veldig greit å skjønne det, at det er dette som er IP-adresse. Og en annen ting du får når du eier domene, det er at du har muligheten til å for eksempel lage post alfakrøll at google.no. Så du får personlige e-poster med ditt domene selvfølgelig. Jeg eier jo for eksempel hjemmeside.org, så jeg kan lage e-postadresser med post at hjemmeside.org, e-mail at hjemmeside.org, så mange jeg vil. Det er mitt domene og jeg bestemmer over det. En annen ting er at du kan lage subdomene. Og egentlig så er www.google.no, det er et subdomene av Google. De tre V-ene der står egentlig for World Wide Web. For du kan bruke et domene til mye annet også, men det mest vanlige er jo å bruke det til nettsteder og til e-postadresser. Så da forstår du hva et domene er. Så det neste som er kjekt å gjøre da, det er å gå gjennom hva er et webhotell. Så da kan vi fjerne litt av det gamle her. Sånn. Der var det borte. Så skal vi gå tilbake igjen her. Og si du for eksempel går inn på hjemmeside.org. Det som skjer da er at du sender en forespørsel til internettet. Så da prøver jeg å tegne internettet som en jordklode. Geografi var aldri min sterke side, så vennligst ikke leit etter kjente kontinenter. Dette her er da sånn, også med litt grønt, så kanskje det kan begynne å se litt ut. Så der. Sånn, da har vi en jordklode der som representerer internett. Og det som skjer når du skriver inn det domenet på internett, er jo da at internett prøver å finne den IP-adressen, og den IP-adressen, den leder ofte til et webhotell. Så hva er et webhotell? Et webhotell, det er egentlig en bedrift som eier mange webservere. Så det er det som skjer. Du kommer til en webserver som eies av et webhotell. Så da tegner jeg opp webserveren her. Det er bare en datamaskin som er koblet til internett hele tiden. Sånn. Og det som er greia med webserveren, det er det at det er på den det ligger masse filer.
Det kan være bilder, det kan være HTML-dokumenter, det kan være Word-dokumenter, det kan være videoer. Det kan være alt mellom himmel og jord som kan lagres i fil, PowerPoint-presentasjoner, altså you name it. Alt som tar form i fil kan ligge på en webserver. Og på den webserveren så ligger det ofte PHP-dokumenter. Og de PHP-dokumentene, de må tolkes. Og det må tolkes av en PHP-motor. Så PHP-motoren, det er en slags kodetolker. En person skriver et dokument i PHP, og så blir det sendt til PHP-tolkeren, som leser de kodene, og forstår de kodene. Og så er det ofte at i de kodene så står det: «Hei, noe av den informasjonen her er lagret i en database.» Så da må PHP spørre databasen. Så da tegner jeg opp en ny her. Dette er da en database. Og det er ofte en MySQL-database. Og det MySQL egentlig er, det er bare navnet på programmet som administrerer databasen. Akkurat som Windows kanskje er navnet på operativsystemet ditt, så er MySQL navnet på databaseprogramvaren. Webserveren, den er ofte en Apache-webserver, men det er ikke så interessant hva de heter for noe, bare at de er der. Så det som skjer er at PHP spør jo da, siden det ligger et PHP-dokument her sånn, som du etterspør når du går inn på hjemmeside.org, så blir det etterspørt et PHP-dokument som blir sendt til PHP-tolkeren. Og så ligger for eksempel skriften på hjemmeside.org. Det er informasjon som er lagret i databasen. Og det ser jo PHP at det her refereres det til noe som ligger i databasen, så databasen spør: «Hallo, ligger det noe, her ligger jo noe skrift som skal være lagret i databasen. Har du det eller databasen?» «Ja, jeg har det. Her er den. Tjo!» Og så gir den informasjonen til PHP, og så sier PHP: «Ja, jeg har det. Hallo, her er den webserveren.» Og så får webserveren tilbake igjen det dokumentet når PHP er ferdig med det, og så sier webserveren: «Her er det. Jo!» Og så, tjuk, og så kommer det ned her, og da får du opp linkbokser, overskrifter, bilder av glade mennesker, og skrift. Så det er liksom sånn dette fungerer. Det begynner med at du går inn og spør etter et eller annet dokument ved å gå inn på et domene, og så blir den forespørselen sendt til en webserver, og mange ganger så er det i form av et PHP-dokument, så da går det til PHP-tolkeren, som ser at det er referanser til informasjon der, og da spør den databasen: «Er det informasjonen der?» «Ja», sier databasen, sender det tilbake igjen til PHP, som så lager innholdet og sender det til webserveren, som så i siste runde sender det ned til deg, og du får opp i nettleseren din, og dette skjer jo veldig fort. Så for eksempel, for å illustrere det, så kan jeg jo fise opp nettleseren igjen, så kan vi gå inn på vg.no, og det som skjer nå er at nå skjedde hele den prosessen der. Nå er kanskje ikke VG programmert med PHP, men det er ikke så viktig. Da er det kanskje et annet skriptspråk som ligger i grunnen her. Og det som er greia er at når jeg trykker på den der, så hentes den informasjonen inn. Og det er basert på den ID-en her. Så hvis jeg endrer den ID-en til å være 70 for eksempel, så kommer det opp noe helt annet. For det er den som er en slags ID til informasjonen som ligger i databasen. Og her ser vi at det faktisk er PHP som brukes på VG. Så den prosessen her, den brukes sånn. Så det er rett og slett grunnen til at du trenger et webhotell med domene og database og PHP. Så det var det jeg hadde lyst til å vise deg, og da håper jeg at du har lært noe nytt.